President, først så vil jeg takke for det gjennomgående støtta til mannskapet som har vært gjennom en vanskelig situasjon. Det kunne veldig fort ha gått så uendelig mye, mye verre enn det gjorde. Og etter hendelsen så er det åpenbart at det er godt sjømannskap som gjør at det ikke gikk verre. Så har det vært viktig for meg at vi ivaretar mannskapet så godt som mulig i ettertid. Dette er en sånn hendelse som gjør at vi er ikke sikre på at ikke noen vil føle belastningen for tung etter hvert. Men de er godt ivaretatt nå, og så er det vi individer, og vi skal følge dem opp også i fremtiden. Jeg er veldig fornøyd med at vi får gode tilbakemeldinger fra dem om hvordan de er blitt ivaretatt. Så til noen av de spørsmålene som røyses, president. Åpenhet. Ja, jeg er veldig for at det skal være så stor åpenhet rundt denne typen saker som mulig. Men åpenhet betinger også at vi er nøye på de forskjellige rollene vi har i en sånn debatt. Når vi er tydelige på hva som er rollen til statsråden, så er det også tydelig å kunne være åpen om det man kan si noe om i nuet. Det er i forutsetning for den gode debatten at dem som har fått tildelt eget ansvar og egne roller får lov å utøve de rollene. Og derfor skal vi ha stor respekt for den jobben Havarikommisjonen gjør, og de konklusjonene de kommer med. Jeg mener at læring er noe med det viktigste vi gjør, og jeg er helt åpen på at vi skal lære så mye av bergingsoperasjonen som mulig. Det skal følges tett, sånn at det blir stilt spørsmål med hvordan vi skal holde oss tett på den, og hvordan vi skal få en objektiv vurdering av den. Ja, jeg har ikke noe problem med å diskutere det i Stortinget. For meg er det viktig at vi lærer av hver eneste ting som har skjedd her. Så, til det med diskusjonen. Hvis dere har hørt det på innlegget mitt, så forholder jeg meg til de budsjettprosessene vi har i Stortinget. Også det at vi i regjeringen har sagt at vi skal vurdere selvassurandørprinsippet og hvordan de finansieringer, det er en debatt som går på siden av det jeg jobber med. Jeg refererer både til RNB, jeg refererer til neste langtidsplan som i tid treffer i den prosessen vi skal fremover i. Vi skal diskutere investeringer i de siste 6 kampflyene i denne salen i løpet av investeringsproposisjonen. Det blir gode muligheter for SV til å komme med sitt standpunkt også der. Sånn at den delen mener jeg er godt ivaretatt. Det at vi nå har startet jobben med langtidsplanen passer i tid også til å ta hensyn til den situasjonen vi er i nå med senket operativ evne i sjøforsvaret. Det blir en naturlig del, president, av det arbeidet vi skal gå i gang med fremover, og vi skal holde Stortinget tett på i så måte. Takk.